Kari jobber på sykehjem og kommer på kveldsvakt. Alle ansatte møtes til et felles møte for å høre hvordan dagen har vært, og om det er noe spesielt som har skjedd denne dagen. De som hadde dagvakt sier at alt er greit, men fru Larsen vil ikke komme ut fra rommet sitt i dag. Hun virker sur og grinete, så de lar henne sitte der og servere middagen på rommet hennes uten å spørre henne hvordan hun egentlig har det. Når Kari kommer ut på avdelingen, hilser hun på alle de som bor der, og sier til Else, som hun har vakt sammen med, at hun går og hilser på fru Larsen, som sitter på rommet sitt. Kari banker på døren og sier god kveld, det er Kari som kommer, men ingen svarer. God kveld, fru Larsen. Det er Kari som kommer. Tusen takk for at det er tid til meg. Det er bare det at jeg savner mannen veldig i dag, og jeg får ikke ringt han, og ingen har tatt tid til å snakke med meg og hjelpe meg. Ja, du skal ringe mannen din for deg? Veldig gjerne. Du bare gjør det med en gang. Tusen takk. Mannen din, og han kommer om sin fem time. Går det fint? Tusen takk for at du tar tid til å hjelpe meg. Det betyr veldig masse.